Se hvor fet den er, da. Tenkte jeg skal ta meg den hjem, da. Det er et beist, altså. Det der er kulere enn å hente ny bil fra forhandleren, for å si det sånn. Komme hjem med traktor. Det hadde jeg aldri trodd noe av at jeg skulle gjøre. Det er svær, da. Så har jo Vendela gått god for farge nå, vet du. Oransje. Det er fett, vet du. Her kan du bare hekte på alt. Svære hengere, ikke sant, med gravverd bak, og du kan ha fres og... Så jeg bare ser for meg, bare hekte på en svær henger her, belte opp gravverden, og bare armen på armlenet og Vendela ved siden av. Da hopper jeg inn i gliset. Nå skal jeg på jobb. Fy søren. Aldri gledet meg så mye til å dra på jobb, da. Snakkes, da!